Her skal vi legge sammen 3 femtendeler og 7 femtendeler, og så forenkle svaret. Nå skal jeg vise hvordan man løser dette dersom begge disse har like tall her nede, altså det vi kaller nevnere, som I dette eksempelet 15. Summen vil da I første omgang ha samme nevner som I regnestykket, nemlig 15, og telleren vil bli summen av telleren I regnestykket. Så det blir 3 pluss 7, og det blir jo da 10 over 15, 10 femtendeler. Når vi skal forenkle svaret, så ser vi etter den største fellesfaktoren I 10 og 15, og så vidt jeg vet, så 5 det største tallet som går opp I både 10 og 15. Så hvis vi deler 10 på 5 og 15 på 5, så får vi 10 delt på 5 2, og 15 delt på 5 3. Du får da 2 tredjedeler. For å se nærmere på hvordan det her fungerer, så kan vi tegne litt. La oss dele noe opp I 15 deler. Skal vi se om jeg får det her til. Kanskje hvis jeg heller gjør sånn her. Skal vi se. Her da en del. Så hvis jeg da kopierer og limer den inn, så det den andre delen, og den tredje delen, den fjerde, og den femte delen. Og så kan jeg kopiere de 5, og så kopierer jeg og limer den inn sånn at vi får 10 deler, og igjen sånn at vi får 15 deler. Skal vi lade som det en sjokolade eller noe sånt, og så skal vi se da hva som 3 femtendeler. Jo, det blir jo da 3 av de 15 delene, så 1, 2 og 3 femtendeler. Og I tillegg så har vi jo da 7 femtendeler, så da har vi da, hvis vi markerer det også, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så ser du at hvis vi legger sammen da de oransje og de blå delene, så ser du at det sammen blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deler av de 15. Så for å vise hvordan det blir det samme som 2 tredjedeler, så kan vi dele denne sjokoladen da inn I tredjedeler, sånn at hver tredjedel har 5 deler I seg. Så la oss gjøre det, 1, 2, 3, 4, 5. Så det en tredjedel, og så 1, 2, 3, 4, 5, det en tredjedel til. Og legg merke til at når du gjør på den måten her, så har du markert 2 tredjedeler, skal vi si 1, 2. Det her den siste tredjedelen som ikke har blitt markert, så 10 femtendeler akkurat det samme som 2 tredjedeler.